Nei, det blir riktig. Jeg plukker opp et sånn jeg kjenner. Town Tower, han har gripet opp på 2 eller 3 stakes. 5, 4, 3, 2, 1. Entire armies have fallen by my sword. What chance could you possibly have against me? Annihilate! Marco Frost går til blå. Gi dere en barten her, og så har dere skikkelig vill sex. Ja, du skulle ta to. Ja. Du, du øp. Nei, jeg fikk aggro. Vi går sammen på kjern? Ja, noe sånt. Kanskje litt tidligere? Jeg vet ikke. Vi gikk på... Bare bli der. Slurp og Hilde, gå sammen. Ha da, babe. Ja, så går dere to kurs om igjen der. Jeg tror dere burde vente litt lenger, altså. Fordi nå blir det dritmange, Max. Og det gjør jo ingen røde mesh når dere hadde det bare fint. Det blir ikke... Det er ikke det som gjør at det blir. Jo, jo. Hver gang dere går i hverandre, så... Ja, sidetar nå. Sånn. Hver gang dere blir fin å gå ut nå. Men skal vi skulle gå tilbake? Vi skal stå her, stå her, stå her. Ok. Nå er det... Detonate nå. Og så samles de. Kan du ta bossen litt nærmere deg? Du må aldri tenke på noen ting. Mass Grifty her. Så Aue. Kjør stuns og sånn. Jeg er redd snart. Jeg trenger noen til å detonate med meg. Jeg står på siden. Ja, nei, det gikk bra. Jeg flytter på snitt. Jeg må ikke løpe nei, ut. Nei, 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 stå. Ikke løpe ut. Du skal ikke løpe ut når det er fysisk. Får vi drept deg, det? Du kan heller ikke løpe inn i den. Hva skal jeg gjøre? Nei, hvis den catcher deg, så må du bare bli stående i den. Ja, ok. Vi må finish i det, altså. Det blir alls fri, jo. Det må ta et sånt som er. Rød side. Ja, ok. Fordi nå blir det en add. Nå blir det en sånn der borte, som blir helt syk. I huet. Det blir en add. Som står helt borte til, på blå marker. Hvorfor det? Fordi derfor. Rød til rød. Ah, nei, det ble ikke det. Jeg lurte den. De står litt for nærme hverandre. Jeg kan da. Poppa noen ting med det gripstoffet når jeg er på vondt. Jeg har kontroll, jeg har kontroll. Ok. Nå må vi alle sammen switche til de her sånn. Dra bossen inn i de. Alle switch. Gå noen min. Ja, en boss. Grip. Holde interrupts. Interrupts. Har vi noe grip dem? Det går ikke. Nei, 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 du vil ikke det. Du vil ikke det. Vi skal ikke stå nærme hverandre. Grips. Ok, nå skal vi stacke på Håkon. Ja, da tar vi en liten her. Kom til. Da tar du overtenkingen til. Kom, boss. Stack på munnen. Nei, er det sånn time? Nei, det er grønn. Det er grønn. Det er grønn. Vi må litt grann hit. Kan du komme hit, ja. Håkon? Her står du redde. Oi, oi, oi. Ok. Du ble jo jævlig spredd igjen da. Nei, nei, nei. De kommer nå, snart. Det er detonaten vi skal samle. Og den er next. Du skal springe fast. Du skal bare følge munnen. Tight. På munnen, på munnen. Ok. Nå må du inn her, sant? Nå skal du inn hit. Her vil du. Du vet at det er som en grønn, altså. På nå. Åja, sorry. Jeg prøvde å si det til den. Hero nå. Second potions. Få dem ned før Armageddon. Ja, res går bra. Kan ikke res opp da? Ja, res. Vi får, kommer til å få Mark og Frost litt sånn inn i den her. Jeg må dø før Armageddon. Det er bra. Mark og Frost ink snart. Fem sek, vær klar. Jeg går tilbake på... Hit. Det er rinse and repeat, takk. Jo. Plass på Hilde, kanskje er det best. Ja, skal vi være inne, eller skal vi tilbake? Nei, til blå, til blå. Vi skal til blå nå, ja. Men jeg får en partner. Ok. Plast er... Hvem som har lyst til å være partneren din? Jeg kan ta med meg da. Ja, jeg har ikke noe nå da. Hilde er ikke klart. Kan du komme til meg, Kjellet? Jeg har ikke. Jeg kommer ut og får igjen, men jeg har ikke nå. Nå har jeg. Skal jeg ikke? Jeg tar tørke når... Ok. Jeg tar Hilde. Nå må. Ok.
Er det til meg? Nei, helt. Jeg trenger noe til dette. Hva skriver jeg? Jeg har ikke sånn som 10. Ikke prøv å løpe utenfor, for jeg gir ikke å løpe utenfor. Bare AOE, som bare faen. Full AOE. Den er noe i der, i den sjakken. Darkness melee. Nå er det et helvete på en av høyde knur. Få ut folk som er shards. Ok, jeg kommer, Der skjønner jeg. Få ned Icy Enchantments. Resten er med 17, da. Gikk litt bedre. Åh, kan jeg ta, deg igjen? Nei, kanskje. Bare, stå... Det er ikke så farlig med deg, egentlig. Bare drepp oss. Ja. Ja, kom igjen, Det er mitt nei! Jaaa! Oi, se på Bliss. Nei, se triple Bliss. Triple Bliss.